veldig mange år, 6 år, og det har vært en glede. Liv er veldig tøff, og det høres nesten ut som det er normalt å gå til polene. Og så hun er jo første kvinne til Sydpolen, er en polfarer, og er absolutt, hun har gjort veldig mange forskjellige ting, og har gjort veldig mye internasjonalt, veldig opptatt av barn og unge, og har nådd ut til omtrent 30 millioner med undervisningsopplegg, både via CNN og andre ting. Så Liv, hun har mange ting som hun spiller på, og veldig, som jeg sier, opptatt av dette her med at folk skal tørre. Så gleder oss, Liv. Takk. Tusen takk. Tusen takk. Jeg tror titlen er en ekspedi... Hva var titlen igjen? Ekspedisjon. Titlen da, som du foreslo selv, er livet, det er ekspedisjon. Livet er en ekspedisjon? Livet er spørsmålstegn, og det er det. Livet er en ekspedisjon. Det er helt klart. Alt det som skjer i en ekspedisjon, det skjer i en liten familie eller et stort konsern. Hva er det vi vil? Hva drømmer vi om? Hvordan skal vi samarbeide? Hvem skal jeg bo sammen? Hvem skal jeg jobbe sammen? Hvordan skal vi styre økonomien? Hva gjør vi når ting går gærent? Når vi skader oss, blir syke? Så det er så mange paralleller. Så da bare har jeg svart ja på det spørsmålet med en gang. Dette lille utdraget her er fra Eidsvollsmenn 1814. Jeg fikk det lille utdraget der, Carl Emil Petersen, jeg vet ikke om noen kjenner han, men han gikk alene på ski over Grønland på 80-tallet. Og da jeg satt og leste Asker og Bærums Budstikke, han er seiler, og jeg hadde drømt om Sydpolen siden jeg var 8, så tenkte jeg at ok, jeg kommer sikkert aldri til Sydpolen, men jeg skal hvertfall, hvis en seiler kan gå på ski over Grønland, så skal jeg i hvert fall komme meg over Grønland. Så det gjorde jeg jo også etter en stund. Men i hvert fall, alt starter jo med en drøm. Og jeg tror at det er en av årsakene til at jeg har havnet, sa ja til å være med i styret i Thor Heyerdahl-instituttet, er helt fra jeg var 6 år. Her har jeg vært og sett dokumentaren av Kon-Tiki med faren min. Og jeg husker, den drømmen husker jeg antageligvis bare på grunn av det bildet som sto på hylla hjemme. For der drømmer jeg, det har ikke noe med Kon-Tiki-ekspedisjonen å gjøre, men der driver jeg og planlegger hvordan jeg skal reise rundt på alle hav og se barn, møte barn med forskjellig farge. Og det var fordi jeg er oppvokst med den egne visen, ikke sant? Noen barn er gule, noen barn er blå, så bla bla bla, og inni jeg vil like. Så det var min plan, og så var jeg veldig opptatt av hva jeg skulle ha med å spise, og det som barn flest fikk jeg antageligvis ikke så mye godterier, så kokosboller og solo skulle jeg ha med på turen. For broren min og vi fikk bare del et glass solo hver lørdag, så det var liksom det vi fikk da. Så det var starten. Den drømmen varte ikke lenge. Vi dro på ferie til Danmark, og jeg ble sjøsyk. Så den forsvant. Men jeg kommer tilbake til Kon-Tiki litt senere. Jeg kom på ski over Grønland, dro sammen med Julie Maske, vi kom over. Og da møtte vi en kar, heter Norman Vaughan. Og han var en del av en ekspedisjon. Han hadde vært ekspedisjonsleder med et hundespann som tok med seg sensitivt materiale ut fra noen fly som ble satt ned på innlandsisen under siste verdenskrig. Det som var så fantastisk med han var så opptatt av vår ekspedisjon og så videre. Og så fortalte han at min egentlige drøm var å gå på ski til Sydpolen. Og så sa han til meg, real dreams never die. Og det har jeg liksom tatt med meg som litt et sånt quote som jeg har tatt til meg. Han drømte om å gå på ski til Sydpolen, for han hadde vært med Admiral Byrd på hans ekspedisjon i 1928. Og her er han, altså jeg trodde han var basecamp manager her, men jeg trodde han var i 60-årene, men på dette bildet er han 85 år. Og han hadde da fremdeles ikke vært på Sydpolen, så han drømte om å komme til Sydpolen etter 5 år. Men så hadde endret han det, for at Byrd hadde oppkalt et fjell etter ham også i Antarktis, Mount Vaughan etter Norman Vaughan.
Og så han tenkte at det var kanskje litt mer realistisk å klatre et fjell når du 85 år. Men det fantastiske da med den mannen at når jeg kom tilbake fra Sydpolekspedisjonen min, kom til på hotellet i Punta Arenas, så lå det et brev til meg fra Norman. Og der sto det: «Kjære Liv, gratulerer med din ekspedisjon. Jeg sto på toppen av mitt fjell på min 89 års fødselsdag.» Så han var, altså, jeg visste ikke han var i Antarktis samtidig med meg, men det altså «real dreams never die». Okay? Jeg kom også til Sydpolen. Ting tar tid. Jeg hadde giftet meg med en enkemann med tre småjenter og liksom måtte vente til ting var riktig. Jeg hadde lest en bok om Amundsen da jeg var 8,5 år. Faren min hadde gjort noen reparasjoner på Polhøgda, så broren min og jeg fikk sitte i Nansens tårn og tegne med hans penner. Broren min husker ikke dette besøket. Han var jo da 2 år yngre enn meg. Han var mest opptatt av maskinen utenfor. Men jeg husker, for jeg har det fremdeles i hodet mitt. Bildet av Eva Nansen i den nydelige kjolen og alle de rare tegningene av Nansen. Jeg dro på skolen, og foreldrene mine hadde jo da på ski over Grønland hjemme, så jeg begynte å lese. Nansen skriver ikke for en 8-åring, i hvert fall synes jeg det var veldig kjedelig å begynne med den. Så jeg gikk på skolen dagen etter og spurte om de hadde en barnebok om Nansen. Det hadde de ikke, men de hadde en bok på ski til Sydpolen av Roald Amundsen. Og etter det så ble jeg helt, leste alt jeg kunne komme over av polilitteratur. Og her er jeg. Her skal det være lyd. Jeg håper det kommer litt lyd. Og jeg trodde jo at det var som å gå på ski over Grønland, eller gå på ski i fjellet og gå til Sydpolen. Kanskje ta det litt lavere. For at jeg kom over, når jeg begynte å gå, så jeg hadde 100 kilo i pulken min. Og så trakk jeg pulken i tau, fordi at jeg raskt kunne komme tilbake og spise og drikke litt hver time. Men det jeg ikke tenkte på da, at når jeg kom over, altså skavlene var skulderhøyde, eller av og til like høy som meg, så det var som å gå et opprørt frosset hav. Så når jeg fikk dratt den pulken over, så kom jeg den fykende inn i hjelmen min. Og jeg ble så forbannet på den pulken og de skavlene. Og sånn gikk jeg noen dager, og så ligger jeg i teltet mitt en kveld og føler meg så sliten. Men ikke sliten, sånn fysisk sliten, men sliten fordi jeg er så sinnet. For jeg ser jo langt der borte, det ser ut som det er samme terrenget i mil etter mil. Så ligger jeg og tenker, jeg kan ikke gå her og banne og sverte i 50-60 dager. Nå er jeg liksom midt i drømmen min, nå må du finne på noe. Så heldigvis så kom jeg til meg, husket jeg på at det var jo så vakre sånn formasjoner i snøen, så jeg sa til meg selv, ok, fra i morgenliv så skal du late som du går i et galleri med moderne skulpturer. Og så hadde jeg også lært noe da vi gikk på ski over Grønland, for at jeg vet, sikkert det som er glad i å gå tur, jeg får hvertfall når jeg liksom blir litt sliten, forskere sier at da kjeder hjernen seg, jeg får en melodi på hjernen, og ikke nødvendigvis favorittmelodien min. Da vi gikk på Grønland, så var den siste melodien vi hørte på flyet Lambada. Og det å gå etter Lambada, det passer ikke. Og så fikk jeg da liksom dyttet den ut av hodet, og så fikk jeg I Want to Ride My Bicycle av Queen. Den er heller ikke helt god. Så når jeg da planla Sydpolturen min, så tenkte jeg måtte ha noe å fylle hodet mitt med. Og som da gammel norsklærer så tok jeg med meg lyrikk. Så jeg leste litt hver kveld. Og da jeg liksom begynte en tanke eller et eller annet kom, begynte å surre sånn ut på ettermiddagen. Jeg gikk 10 timer hver dag. Så tvang jeg meg til å tenke på det jeg hadde lest kvelden før. Og det, i tillegg til å se på formasjonene i snøen eller skyene, det gjorde at jeg liksom fikk mer og mer energi etter hvert. Og så har jeg bare noen sånne små tekstslides innimellom. For at hvis vi skal ja, vokse litt eller gjøre livet litt spennende, så må vi ut av den der hvite linja der. Vi må ut av komfortzonen vår. Jeg kaller det uhu-zonen. Og vi kan ikke være her liksom, og presse oss selv her veldig lenge, om det er en veldig krevende jobb eller et eller annet skummelt du driver med.
Mange bruker jo da piller eller alkohol eller et eller annet, men det bare negativt for oss selv. Så, og det bare du som vet at nok nok. Nei, nå må jeg liksom inn her lite grann. Og så, hvis det blir liksom litt for kjedelig, da blir det for kjedelig. Så det jo bare du som har ansvar vet at nå må jeg ta meg sammen og prøve å komme meg ut av den komfortzonen igjen. Så hvis man tenker på det, og særlig jeg har vært lærer og trener, så det jeg tenker på sånn at man må, hvis man lager en sånn, et bilde inne i hodet på elever eller mennesker, så det lettere å se at ok, nå det tide å gjøre noe med livet mitt. Og det har kanskje mange har tenkt på det i denne perioden her. Og så det det når du endelig bestemmer deg for et mål, så det de som setter seg sånn bevisst setter seg et mål, så viser forskerne at det er 25% som når det målet. Og så når de lager en tidsplan, så det 40%. Og så det de som planlegger hvordan og når, så det 50. Og så de som forplikter seg og deler, da det såpass stor prosent. Og det mange som spør meg, for at når jeg kom hjem fra Sydpolen, så sa de at ja, det drømte jeg om, og jeg kunne faktisk gjort det jeg også. Så tenkte jeg, hvorfor gjorde de det ikke? Men jeg vet ikke hvorfor. Jeg nemlig delte den drømmen når jeg var 12 år gammel. Jeg var på musikktur med Haslum skoles jentemusikkorps i Tyskland, og så satt vi 6-7 jenter og delte drømmer. Og alle mine veninder, de drømte om kjekk mann, stort hus, fin bil. Og jeg var veldig naiv 12-åring, det må jeg bare innrømme. For jeg tenkte noe så kjedelig å drømme om sånn som kommer automatisk når du blir voksen, tenkte jeg da. Så da turen kom til meg, så sa jeg at ja, jeg drømmer om å gå på ski til Sydpolen. Og jeg husker fremdeles reaksjonen. Den latteren, den hånlatteren, og da sa han, nei, det går ikke, det gutt. Drøm, liksom, jeg var helt idiot. Så jeg tenkte liksom, jo, det noe gærent med meg? Men jeg fortsatte å lese, men det tok jo årevis før jeg fortalte noen om den drømmen. Så, men jeg kom jo til Sydpolen da. Dette julaften 1994, og det nok den fineste julepresangen jeg har fått. Jeg kunne gått litt fortere, men jeg tenkte liksom syte, jeg tror jeg kunne kanskje gå 3 dager fortere, men tenkte jeg, da tok jeg litt sånn rolig og koste meg og leste mer lyrikk og spiste, for jeg hadde mat for 60 dager, så da kunne jeg spise mer sjokolade og kose meg litt de siste dagene. Og da jeg kom fram til det punktet der, så det den mannen som har tatt dette bildet, han sto der, og så sa han, welcome to the South Pole. Og så sier han, I think I've seen you before. Så tenkte jeg, kanskje det er sånn veldig sjekkemiljø her, man må være litt forsiktig. Så jeg var veldig negativ og sa, nei, det tror jeg ikke. Og så sa han, leave White Pine Ski School. You taught me cross-country skiing. Altså, jeg hadde lært han å gå på ski. Jeg var skiinstruktør i Utah i 1979. Den første mannen jeg møter på 50 dager har jeg lært å gå på ski. Ikke det sprøtt? Så ja, jeg hadde bestilt sånt plass på fly tilbake. Jeg hadde tenkt å seile og gå tilbake, men forsikringsselskapet ville ikke dekke det. Så derfor fløy jeg tilbake da til basen. Og jeg jobbet i oppvasken i 10 dager, da, og det var sånn frivillig aktivitet på forskerne som bodde der. Så, og det var utrolig mange spennende mennesker å møte. Så det var, og så blir du da veldig fort, kommer du fort tilbake til det vanlige livet ditt. Og amerikanerne har jo ingen grense på liksom, spørsmål, eller ja, de er din beste venn etter 10 minutter av og til. Så jeg ble tilbudt å bo inne i oppvarmet telt, men jeg sa nei takk, jeg tror jeg bor ute i teltet mitt. Så det var morsomme 10 dager det også. Da jeg kom tilbake, så den første spørsmålet jeg fikk når jeg landet på Fornebu, som det het den gangen. Liv, har du noen kommentarer til at det har gått for kort? Ikke forberedt på spørsmålet i det hele tatt. For jeg hadde nemlig ikke gått den samme ruta som Erling Kagge. Og det var jo helt feil. Så da sa noen venner av meg, Liv, nå du utsatt for hersketeknikker. Og det kan dere tenke deg, liksom bare sånn som du som foreldre eller lærer eller hva som helst. Alle har brukt det før eller senere. Og blitt kanskje utsatt for det. Så
Så det der med tilbakeholding av informasjon, jeg hadde gått en ny rute, gått opp på Polplateauet I løpet av 3 dager og gått I over 2000 meters høyde inn til Sydpolen, som ligger ca. 2800 meter. Ingen sa noe om det. Og så stakkars mannen min, ikke sant? Jeg hjemme alene og sånn. Han fortalte at den dagen etter at jeg dro, så kom nabodamen over og spurte, trenger du noe? Skal jeg bake brød for dere? Eller liksom hjelpe dere litt? Men det var jo liksom, ja, ja, stakkars mann som har en sånn kone. Men så det gikk bra da, men jeg følte meg faktisk som en folk liksom oppfattet meg som sånn einstøing som gikk inn I fjellanorakken min og spyttet snus og sparket til høyre og venstre. Så da jeg hørte om Jon Gangdal som skulle gå og ha en ekspedisjon til Everest. Han hadde hatt en ekspedisjon noen år tidligere hvor det var helt krasj med lag og alt mulig, så han hadde med seg en organisasjonspsykolog, Jan Kristoffersen, som dessverre døde for noen år siden. Og så Morten Rostrup som står til her, han som mange av dere kjenner fra Leger uten grenser, og det Jon Gangdal da, som ekspedisjonsleder. Og det som var så spennende med Jan, så vi hadde masse sånn personlighetstester og tester et år før vi dro. Og for meg så var det liksom litt morsomt. Jeg visste jo at jeg var en lagspiller, men det, liksom, det var veldig mye læring I den prosessen der. Og jeg skal ikke si så mye om det, men det som viktigste når du sammen I et team, eller familie, eller I enhver setning, det jo evnen til å lytte. Og på en ekspedisjon, det ønsker vi å gjøre hverandre gode, det en selvfølge. Men det jo ikke en selvfølge I alle bedrifter, som jeg har vært. Der det liksom, liksom konkurranse, jeg skal ikke dele det, for kanskje han kommer over meg I jobb, eller tjener mer enn meg. Og når, når du har et stort prosjekt på gang, som å klatre mot Everest, så har alle 100% ansvar. Og vi har jo også alle 100% ansvar for livet vårt. Og så det en fotballtrener som sier, du ikke dyktig hvis du ikke kan bruke dyktigheten din til å gjøre andre dyktige. Og her klassevenninne meg på idrettshøyskolen, Marit Breivik. Hun sier det også veldig bra, du fortjener ikke å høre til et bedre lag enn du selv med på å skape. Så det liksom det gjelder særlig kanskje I familie nå. Det liksom litt vanskelig nå, skurrer det noen steder. Men bare liksom snakke om det at vi jo alle ansvarlige her, for sånn det bare. Så vi skulle da klatre Everest, og vi klatrer I fosser og blir kjent med hverandre. Vi skulle klatre fra nordsiden, Tibet. Var litt turister til å begynne med. Dette bildet fra da jeg haiket til Lhasa I 1985. Da var det veldig optimisme da grensene akkurat åpnet. Og jeg bare den blide munken og blomstene så står som et bilde på den optimismen det var I Tibet da. Og så her vi I 96 og skal da klatre Everest. Kinesiske soldater på hvert gatehjørne, videokameraer. Altså de lokale turte ikke å ta kontakt med oss. Så det var en veldig sånn trist opplevelse å se hva som skjedd med også med Lhasa. Store deler av byen rasert, og så det masse sånne betongkolosser. Så vi dro videre og kan se da Everest I det fjerne. Her det vindene som allerede har begynt. Det sånn jetvinder som begynner sånn ved 12-tiden om dagen. Så det viktig å starte tidlig. Og bønneflagg på alle topper og I sånne sprer bønnene ut I verden. Her ser dere også jetvinden da. Og det som var så fantastisk, da jeg kom opp til basecamp så jeg at den veggen var fri fra snø. For da jeg var der I 85, så var det en snøpyramide, og da var det en svensk ekspedisjon som hadde hatt en ulykke, noen ble tatt av ras. Og jeg tatt av snøras I Norge, så jeg har en sånn, litt sånn angst når jeg ser veldig bratte snøflanker. Så da tenkte jeg at dette kommer til å gå bra. Og dette 7000 meter over havet. Det ser ut som Jostedalsbreen 17. mai. Her det en gruppe som skal opp. Det var veldig mange kommersielle grupper. Dette var ulykkesåret 1996. Det ble laget en film om den. Jon Krakauer skrev en bok, Into Thin Air. Mange døde på sydsiden, 16 døde, og noen på vår side.
Dette en sånn, og i Basecamp så var det altså 13 ekspedisjoner, og alle skulle på toppen av Mount Everest. Svære amerikaner, tunge med cowboyhatt som liksom og tynne nesten sånn så som stoffmisbrukere og det var faktisk det jeg lærte senere var at det mange som kommer til basecamp uten utstyr de satser på å låne stjele utstyr av ekspedisjoner som avbryter så det jo kjempeskummelt hvis du da plutselig kommer til en base campen din i base 3 og så det ikke oksygenflasker så I ettertid så har jeg sagt heldigvis, jeg kom ikke opp, jeg fikk hjerneødem. Her ser jeg, og så har jeg, og jeg ser opp der på, jeg kan se toppen. Til å begynne med, når vi startet, så kunne jeg se en topp, men liksom, når jeg liksom slet meg opp, så plutselig så ser jeg et flimmer. Og da skjønner jeg heldigvis med en gang at jeg har fått hjerneødem. Og heldigvis at jeg forstod det, for at mange forklarer at de kan endre personlighet, de kan gjøre ting de aldri ville gjort hjemme. Så jeg sa med en gang fra til han jeg klatret sammen med, jeg må ned. Jeg ser mange dobbelt. Men laget mitt kom på toppen. Dette 17. mai 1996. Og 18. mai så kom de andre på toppen. Så det var 8 av 10 som kom på toppen, og det tror jeg også skilles veldig bra team, altså ånd, hvordan vi hadde snakket sammen, hvordan vi skulle løse det. De som sterke, gjør det best, fikser vi tau og så videre. Men det var også Jon Gangdal, han ekspedisjonsleder, som hostet på seg et ribbensbrudd, og jeg da som ikke kom på toppen. Og jeg var på det, samme linje som denne karen her i den gule jakka. Han, da jeg snudde, så gikk han opp og sjanglet oppover, men han hadde da kommet seg opp også til leiren, og så blitt dårlig. Og så hadde uværet kommet inn, og så ble han liggende. Jeg greide ikke å ta bildet han forfra, for at han hadde svart sånn frostskader og så ikke ut. Kjente ikke igjen meg. Hendene var liksom sånn, og som dere ser så kan han ikke gå. Men ryktene sier at han kom seg igjen og hadde tenkt å klatre Everest igjen. Så da tenker jeg, da lærer man kanskje ikke så veldig mye. Men da jeg kom hjem, Jon Gangdal skrev en bok om denne ekspedisjonen til topps på Mount Everest. Så ringte han meg og spurte han, Liv, kan ikke du skrive litt hvordan du taklet nederlaget på Everest? Nederlag, sa jeg. Jeg kom jo hjem i livet. Altså det året var det, tror jeg det døde 19 stykker på Mount Everest, og jeg følte meg veldig dårlig. Og da tenker du ikke at, jeg tenkte litt, jeg kom ned, endelig ned, trykt ned til basecamp, så tenkte jeg, gudslov. Men her er liksom noen, her hadde jeg en liten en sånne greier da. Så vi hadde en veldig fin gruppe. De alle ønsket at jeg skulle komme på toppen, for da hadde jeg blitt den første norske jenta på toppen. Men det lov å finne ventiler, og jeg synes veldig synd på meg selv til å begynne med. Jeg liksom gråt fader, altså brukt så mye tid på den klatringen og alt mulig, og penger og alt mulig. Og så når du går bratt nedover, så kan du ikke gråte, for det er farlig, for du må liksom se litt klart. Så jeg måtte jo bare tørke tårer, og så ser jeg alle de vakre toppene rundt, og så sier jeg, ta deg sammen. Nå du på betalt ferie av Telenor, sa jeg til meg selv. Så det hjelper å liksom snakke litt strengt til seg selv også, hvis det litt sånn tunge tider, og det det jo for mange nå om dagen. Men da jeg kom hjem, så skjønte jeg jo at jeg var bedre til å gå bortover enn oppover. Og da jeg fikk et brev fra amerikanske Anne Bancroft, hun er første kvinne på Nordpolen. Hun har gått sammen med 7 menn, 7 menn og 47 hanner. Hun spurte om jeg ville være med å krysse Antarktiskontinentet med henne og bruke den ekspedisjonen til å på en måte markedsføre kunnskap om Antarktis og om det å sette seg mål. Så og jeg hadde tenkt når jeg kom tilbake fra Sydpolen min, så møtte jeg jo tidligere elev, så jeg liksom, hvordan fikk du den ideen? Så sa jeg, hadde en drøm. Ja, men hvordan fant du den drømmen? Så begynte vi å snakke om det. Og så sa Anne og jeg, vi laget et opplegg da, som het Våg å drømme, Dare to Dream, og et tverrfaglig om Antarktis. Men det en video om starten da, en sånn introduksjonsvideo. Den litt gammel, så det tar kanskje 2 sekunder før den begynner. Eller 3, der ja. Da må det litt lyd igjen.
Vi hadde en ambisiøs plan. Vi ville starte fra, siden en amerikansk og en norsk, så ville vi starte fra norsk sektor, altså Dronning Maud land der oppe, og så gå inn til Sydpolen, som ligger i bunnen av T-en i Antarktika, og ut til McMurdo på den andre siden, som en stor forskningsstasjon. Og Sydpolen også en stor forskningsstasjon, Amundsen-Scott-basen. Det nesten 3000 kilometer. Og vi satte oss mål. Vi ville bli de første kvinnene som krysset Antarktis-kontinentet, lage det største undervisningsopplegget på internett, være venner på den andre siden og ha det gøy. Og de to siste var faktisk det viktigste som vi snakket mye om. For vi hadde erfart i starten at da jeg møtte Anne, fløy over, hun bor i Minneapolis, så fløy og møtte henne når vi snakket om prosjektet, så da jeg møtte foreldrene, så ser jeg at foreldrene har de samme polarbøkene i hyllene sine som mine foreldre. Så veldig mange likheter. Hun har vært barneskolelærer, og jeg har vært lærer i videregående skole. Så vi følte at vi hadde veldig mye felles. Men når vi begynte med det praktiske, så merket jeg at hun utsatte, hun utsatte ting hele tiden, og jeg ble så frustrert, og jeg veldig utålmodig. Så etter hvert så ble det en skikkelig krasj. Men så satte vi oss ned at kanskje det bra. Så jeg sa, hvis du ikke kan ta beslutning på sånne småting, vi kommer aldri over Antarktis, vi kommer aldri over kontinentet. Og så sa han, ja, men du er kanskje litt for kjapt. Så nå, vi jobber fremdeles sammen, og av og til så sender jeg en melding til henne, kan du gasse? Og hun sier, kan du tråkke på bremsen? Men det er bra at vi ikke alt for like det ser når det er i store prosjekter. Det er greit at det er forskjellig, og det er sånn man setter inn sammen med større team også. Og det gøy er jo også viktig, for det er helt frivillig sak å gå til Sydpolen eller krysse Antarktiskontinentet. Det er utrolig mange som sutrer altså, når jeg er på ekspedisjon. Jeg vet ikke om dere har lest noen bøker, det er så kaldt. Og det er, altså, alle må jo vite at det er kaldt på polene. Og det å begynne å sutre, at det synes jeg bare, ja, da, hvorfor dro de, tenker jeg da. Men nok om det da. Vi måtte jo trene på ting som vi ikke kunne, og fordi at sommeren i Antarktis, vi går jo der om sommeren, for det er down under, så, og sommeren er bare 100, vi kunne dekke de 3000 kilometerne på 100 dager. Så vi trente skiseil, her er vi på Store Slavesjø i Kanada, for å teste, og så av og til så må man jo gjøre noe som er litt kjedelig, ikke litt, men veldig kjedelig, og det er å gå og trekke bildekk for å bli sterk i beina og ryggen. Fordi at vi trekker jo denne turen her, så hadde vi over 100 kilos pulker. Og dette her i Lommedalen, og når jeg møtte, dette er på før soloturen min, og når jeg møtte folk i Lommedalen i helgene, så de møtte ikke blikket mitt. De tenkte sikkert, de tenkte, er det for gærent med den dama der? Så de så liksom litt ut, sånn var det. Men nå er det veldig mange som går med dekk faktisk. Og når jeg besøkte Anne, så gikk vi og pratet og snakket og planla og dro dekk. Og Anne er den eneste personen jeg kjenner som har et gjestedekk. Men det er jo greit å trene på det man må. Og her har vi startet. Det fjellet langt der fremme er Ulvetanna, som sikkert noen av dere kjenner etter fra Vebjørnsands bilder. Men Anne er lettere og mindre enn meg, så hun startet med 115 kilo, og jeg startet med 125. Og når vi gikk bort til det fjellet, det ser jo så nært ut, men det tok oss 2,5 dager å være på høyde med det, for det er så utrolig klar luft i Antarktis, veldig tørr luft. Fantastisk fint å campe faktisk, for det er ikke sånn fuktighet og sånn som det er i fjellet i Norge. Vi hadde en tidspress. Vi hadde ventet på flight over på grunn av dårlig vær i Cape Town i 2,5 uker, så vi hadde tidspress fra start. Og her er vi langs ulvekjeften. Her er det fantastisk vær. Erna har tatt av seg Gore-Texen, og det er varmt og fint. Altså, det er ikke varmt og fint, men det er i hvert fall vindstille, og det er selvfølgelig tungt å gå. Det er veldig trått før i Antarktis. Amundsen sier jo at det er som å gå på ski i fiskelim, så det er ikke noe gratis. Så får vi en storm, og så er vi skikkelig i gang. Vi klatrer opp over breene. Her er den fra en barnebok vi ga ut i USA. Vi seilte alt vi kunne, for vi var som sagt i tidsnød. Og vi seilte 8 timer, 10 timer, og det største problemet var at vi sovnet på skiene.
Og når du da prøver å holde deg våken, så synger ikke sant, for å holde deg våken. Og så kan man faktisk ikke så veldig mange vers av sanger, erfarte jeg da, jeg vet ikke om det med dere. Men da blir det tralalalala, og da ender den tankebanen rett i sengen eller soveposen. Så fikk vi fikk lange perioder uten vind. Og her den vanskeligste dagen vår. Vi kanskje 20 dager fra Sydpolen. Det 10 dager fra Sydpolen, ja. Så nå må vi ta den beslutningen om vi skal fortsette kryssingen eller stoppe på Sydpolen. Vi vil ikke ha en redningsstasjon etter Sydpolen. Så vi tar den beslutningen om å avbryte ekspedisjonen hvis vi kommer til Sydpolen senere enn 17. januar. Og vi har også bedt, så dere skal se hvordan den tristeste dagen endte i en video som kommer, men vi hadde bedt de yngste å lage vinddanser og vindsanger for oss, sånn at de kunne bringe vind tilbake til Antarktis. Og vi hadde også ringt CNN 2 ganger i uken, fordi vi skulle være den liksom, litt morsom, litt annerledes nyheten. Men det ikke så morsomt å fortelle. Liksom. Så når denne videoen ble tatt opp, så hadde nettopp snakket med CNN, og de hadde fått en meteorolog i studio, som kunne melde at det var vindstille i Antarktis. Og det hadde vi da meldt i 10 dager, så det var jo liksom ikke noe nyhet for oss. Men her hvordan da den tristeste dagen endte. Jeg må ha litt høyere, tror jeg. Når vi kom fram til Sydpolen, så sendte vi videoer og bilder alt hjem til teamet vårt i Minneapolis. Og når de så denne filmen, så trodde de at vi hadde drukket opp all akevitten vi hadde med oss. For vi tenker da at nå må vi antageligvis avbryte turen på Sydpolen. Så måtte vi ut og gå igjen, og dette Anne. Og hun kaller det The Beauty Shot, og dette meg. Hun kalte meg Darth Vader når jeg så sånn ut. Vi var testpersoner for NASA, så når de skal ha folk på Mars, så ville de liksom teste folk hvordan de jobbet sammen. Så vi svarte på spørsmål 30 minutter hver søndag, og så ble vi dybdeintervjuet når vi kom på den andre siden. Og nærmere Sydpolen så tok vi ut det største seilet, og så nådde vi Sydpolen 16. januar. Husker det, deadline var 17. januar. Så vi bruker ikke mye tid der, seiler videre, tar frem akevitten, og kommer oss ned til det stormer litt, og så ser jeg en transantarktiske fjellene på den andre siden. Kjempedag. Vi går ned. Vi fikk greie på at det var is, altså det ville vært vann og smeltet snø på nedgangen. Vi gikk ned Shackleton-breen, som var veldig utfordrende da når du går med pulk og sprekker. Så vi fikk greie på at det var den varmeste sommeren som var målt i Antarktis da 2000-2001. Og så kommer vi ned til skjelfen, men vi ser nå at vi har veldig liten tid til å nå båten som skal bringe oss til Tasmania. Så vi ber om transport, og vi er liksom veldig deppa egentlig. Søren, vi greier ikke hele ruta. Vi har jo krysset selve landkontinentet, og så ber hun som er ansvarlig for undervisningsopplegget, kan dere snakke med noen barn? Og så, ja, det kan vi godt gjøre, sa vi. Og så sitter vi med satellittelefonen mellom oss, og jeg oversatt noen av... Bedt noen barn lese inn på norsk noen av kommentarene vi fikk. Det må være så godt å ha en god venninne, men ikke
Altså, det var sånne utrolig rørende meldinger, og jeg kjente liksom tårer på rentene på kinnet, så tittet jeg over til Anne. Jo da, tårer på kinnet der også, så sitter vi her og ser på henne. Herregud, hvorfor sitter vi her og sutrer? Nå må vi bare snakke om hva vi har faktisk fått til av målene våre. Vi fikk så mange barn. Jeg tror det var 6 millioner barn i 116 land, og dette var i starten av internett, så det er jo helt fantastisk. Men selvfølgelig takket være CNN, som vi ringte 2 ganger i uken. Men vi bestemte oss derfra, da vi satt der i teltet. Nå skal vi bare snakke og reflektere faktisk hva vi har oppnådd, og nyte alle de tusenvis av meldingene vi fikk fra barn, og glede oss over det, og snakke om det. Ikke de der milene vi ikke greide. Og her er det, dette er bildet da vi snakket, nå skal vi snakke med en psykolog, men i hvert fall vi følte at vi var et bra lag. Og et år etter det bildet her ble tatt, så fikk vi en sånn blekke fra NASA, som også konkluderte med det. Og det er særlig den av hvordan vi brukte humor når ting ikke gikk som planlagt, og at ingen måtte liksom ha rett. Det som ble diskutert, det er liksom, er en skadet seg, hvordan skal vi gjøre det? Hun vil egentlig ikke ha hjelp av meg i begynnelsen, ikke sant? Hun er sterk og god, og så sier jeg, du må sette deg på pulken, nå må vi bare. Altså sånne småting. Og når vi skulle diskutere ting, så ingen av oss må ha rett. Og da vi fikk tallene fra PR-byrået som hjalp oss med å spre undervisningsopplegget, så hadde vi takket være siden vi hadde 2,1 milliarder media-hit. Og da er det jo bare å fortsette å være lærere på den måten. Så vi hadde et forsøk til Nordpolen. Vi hadde egentlig tenkt å gå helt til Nordpolen over til Kanada. Og som dere ser her, så er det helt annen skigåing på Polhavet. Her er det etter en storm, og det er helt forferdelig. Og det andre utfordringen også, det er isbjørn. Det er åpne råker. Og når jeg liksom gikk og tenkte på Antarktis og Polhavet, altså Antarktis, det er jo bare meditasjon. Du kan gå, det er ingen farlige dyr, ingenting. Tankene kan fly øst og vest. Her er det som om naturen vil sette deg sjakkmatt nesten hvert kvarter, altså. Så du må være våken, og selv om natten når du hører det liksom gnisser i isen og brekker opp, og når vi ikke da fant noen steder å gå over her, så tok vi på oss tørrdrakter og svømte over, og så trakk pulken etter. Men det var ikke det som var den største utfordringen, det var russerne. For det er masse penger i nordpolturisme, og mens vi var underveis, så hadde en annen gruppe av russere som drev med turisme tatt over flyplassen i Katanga, så de skulle vise hvem som var sjefen, så de kom og hentet oss med kalasjnikover og 2 andre ekspedisjoner. Og her er utstyret vårt låst inn i den garasjen der, så det var jo helt absurd. Og det undervisningsopplegget vi da skulle promotere på den turen var fredelig konfliktløsing. Ja, ja. Så sånn gikk det. Det var tungt. 2 års planlegging, 2 års skaffe penger, lage undervisningsopplegg, og så var det over etter 2-3 uker. Og så hadde vi nytt forsøk. Vi samarbeidet med det internasjonale polaråret i 2009. Dette flyet tar av, lager sånne svarte sekker på isen og skal hente en annen ekspedisjon. Når den kommer tilbake, så heldigvis har ikke vi startet, men flyet lander ikke på isen, men lander på stranda der vi står, til venstre for dere. Og så treffer det et iskoss eller noe stein, og så kommer flyet med ski rett mot oss. Vi løper for livet. Jeg husker jeg bare kastet meg og så vingen i høyre. Og så blir det helt stille, og så hører jeg en rope. Er alt bra med deg? Liksom? Ja, ja da. Men så har vi fått ødelagt utstyr. Og særlig en binding, så jeg må lage en binding. De lager surrer skikkelig hardt over vristen min. Og etter 3 dager så våkner jeg, altså det er 40 kuldegrader, fuktig luft. Så våkner jeg med, og så ser jeg på liksom tærne mine, når jeg skal bytte sokker, så tenkte jeg, all verden, jeg har sokkene farget da, men altså da våkner jeg med 3 blå tær. For da det er så kaldt, så du sovner fordi du er sliten, og så våkner du fordi du fryser, og så ligger du liksom, skjelver deg, så døser du litt, og så våkner du, så skjelver deg, så det er veldig sånn. Og da
känner du inte vad som sker i perifera delen av kroppen din. Har jag fått förklarat detta på då. Men i alla fall så fick jag liv i de två och så ser jag att tuppen på stortå är skadet. Men jag går sån i denial en dag och så säger jag till henne jag måste nu. Jag kan för att vi skulle till Sydpolen, nej Nordpolen och så skulle vi ner till ett forskningsskip 100 dagar och jag tänkte att hvis jag går där och det är helt omöjligt att hålla sig varm i när det är 40 kuldegrader. Så sa jag jag måste nu. Du må gärna det är fint om du fortsätter och säger nej, vi går tillbaka. Vi har gjort så många expeditioner sammen. Så vi går tillbaka till World Hunt Island. 2 nya år med planläggning och pengar och allt möjligt sånt. Och då går vi i tänkeboxen. Jag tänker jag ska aldrig till Sydpolen när det här sker. Så spurte flyktinghjälpen mig om jag ville vara ambassadör för dem. Så jag drog till Afrika och så var med på några sån undervisningsprojekter. Här är vi på gränsen mellan Burundi och Kongo och då tar de barnen rätt in i skolan för att de kommer ju från ett helvete och liksom för att få det ha något annat i huvudet. Och här är vi med representanter från flyktinghjälpen för det är ju helst sende helst gutta på skolan. Så är det förhandlingar att de må gå liksom de tre äldste då får gå liksom tredje var dag och så må de undervisa varandra så det blir en avtal då. Men när jag tänker att så egentligen så är Afrika allt för varmt för mig så jag fant ut att jag kan inte driva med några projekt där. Men så tog jag när jag kontakt igen vi må ju fortsätta med detta här. Så vi fant ut för att sprida undervisningsupplägget mer internationellt än det vi har fått det så inviterar vi en kvinna från var världsdel. Och så det gjorde vi och det att ta ut ett lag är ju också en utmaning. Och vi hade inte pengar till att resa runt och intervjua. Vi bara Polarinstitut och universitet och center ut till olika med kontakter och så bad vi de svara på dessa frågor här. Vem är du? Vad är din vision med expeditionen? Hopp, motivation, största bidrag, bekymring. Och det kan man också ha sant, på jobben eller i familjen. Eller alltså, vad är egentligen, vad vill du bidra med, vad är du rädd för? Så sån gjorde vi och så fann vi att vi kunde inte vara chefer. Jag bor i Norge och den en i Indien och en i Kina. Så vi måste snacka sammen, vi hade teambildningsprocesser. Så de tog ansvar, hvis de trengte hjälp till något så skulle vi finna ut hur vi kunde hjälpa dem. Och målet var att gå upp, vi skulle på tema var tillgång till rent vatten, Access Water kallade vi projektet. Och vi skulle gå till Sydpolen i 2011, det året 100 år sedan Amundsen gick till Sydpolen, eller nådde Sydpolen. Och så hade vi också sån om kommunikation som vi har här. Och så försöka förstå för du söker att bli förstått. För det var väldigt viktigt. Det var ju liksom olika språk och sån. Men vi hade Microsoft Education som sponsor. Vi hade en vecka vi var på Finse för att träna så skulle vi underskriva kontrakten en vecka efterpå och så har de innan vi var och tränade så hade de fått melding från Microsoft centralt. Microsoft hade köpt Skype och bad alla potentiella alltså sponsoravtal fryses. 3 års planläggning. Fått hela laget till Norge och så har vi inte sponsor. Så det är sån liksom vad gör du då igen? Så här är dessa lagen och så fann vi att vi då får vi bara göra något helt annat. Vi får för målet vårt är att ha ett projekt på vattenvägar på vart kontinent så vi började med Ganges. Så i dessa gröna byarna så hade vi svåra det var tusenvis av barn som konkurrerade om hur de kunde bidra till att visa hur Ganges kunde renses via dans, plakattegning och storytelling. Så det var en helt ny upplevelse, det var fantastisk. Vi startade från här är gränsen upp i Gomuk till Ganges. Och jag hade aldrig trott att vi kunde bada i Ganges, men detta är liksom fallet över för du kommer ner till Rishikesh och det är bredvatten så det blir också väldigt lång bading då. Men i vart fall så var det en stor upplevelse. Det för mig är den tuffaste expeditionen jag varit på. Vi reste det var Diwali då vi var där och så de firet lyset. Så vi bodde ju på bankerna till Ganges och där liksom landsbyr överallt och alla har fyrverkeri och alla har musik och det var sån lurveleven døgnet runt.
Men vi møtte, det var jo fantastiske mennesker vi møtte. Det på de små landsbyene så dro vi inn og tok med oss undervisningsopplegget. Og så snakket vi med folk. Og sånn fisker som vi så i sted, vi så jo at fisken var liksom, om det var kreft eller rått, altså fisken syk, det så alle sammen. Vi besøkte skoler, og her har det noen som skal danse, for i hinduismen så jo Ganges en gudinne, og særlig lenger opp langs elven, så sier jo lærere og landsbylege, og så, nei, Ganges, det ikke noe farlig med Ganges, for hvis hun har lyst til å rense seg, så gjør hun det selv. Ja, se på Himalaya, se de hvite fjellene, hun kan ordne det. Men sånn det altså, jeg har ikke noe håp at dette skal. Så det litt sånn forskjellig, og plakattegning. Og så dro vi også sammen med hun vår kinesiske deltaker. Hun sa vi må gjøre noe i Kina hvis vi skal få med de kinesiske ungdommene. Så vi padlet, eller raftet en del av Yangtze, som vi også var ganske utfordrende. Så nå kommer jeg snart til siste del, og da husker dere dette her. I 2015 så fikk jeg en telefon av Torgeir Higraff. Han skulle være sjef for Kon-Tiki 2. To kopi av flåter som skulle dra fra Peru med forskere til Påskeøya, og så fra Påskeøya og så prøve å komme tilbake sydover til 40 grader syd og opp til Chile. Han ringte meg og sa, Liv, jeg trenger en som erfaren og som kan takle ting når det ikke går gærent. Kunne tenke deg å bli med fra Påskeøya og ned, liksom, prøve om vi kan komme opp igjen. Han sa, jeg tror jeg fikk svaret i løpet av 3 sekunder. For da, ikke sant, her ser du det bildet, og så er det mulig, liksom, får jeg den sjansen. Så her ser dere de to flåtene. Vi burde nok utsatt den ekspedisjonen et år, for at det var på grunn av strømmer etter El Niño, så var liksom hele strømsystemet på Stillehavet litt annerledes. Men vi fikk jo noen dager på Påskeøya, som var en opplevelse. Og jeg som landkrabbe var jo da sånn executive officer, som det står på t-skjorta med. Det var jo voldsomt, men vi hadde en ung kvinnelig kaptein, og vi hadde 2 russere ombord, og russere ikke nødvendigvis de som, ja, i hvert fall en av de, han respekterte ikke kapteinen veldig bra, så jeg måtte stramme han opp skikkelig. Så det er godt å ha en gammel dame med på turen av og til. Men her ser dere veldig fint, og her svømte vi. Vi bandt oss i ditt hev og svømte og koste oss, helt til vi fikk haibesøk. Og da den svære haien dytter inn til, og så får vi da melding fra, nei, dere kan bare fortsette å svømme, fordi den haitypen er ikke farlig. Men den ser jo ganske farlig ut, så ingen av oss svømte noe mer. Og som dere ser, så kom vi lenger og lenger syd, og fikk en skikkelig storm i uka, sånn 8-10 meter høye bølger. Så det var, alt ble vått, og det var skikkelig kaos, og vi måtte liksom rydde opp. Men etter hvert så gikk tauet i oppløsning, tauet på begge flåtene. Så vi måtte be den chilenske armada om hjelp, redning. Og her ble vi hentet opp av et sånt lasteskip da. Og så kuttet vi alle, strippet hele flåten, sånn at flåten ville gå i oppløsning når vi forlot flåten, så det ikke ville være til skade for seilbåter eller andre. Men vi så altså ikke ett skip, ett fly, på nesten 3 måneder. Det er utrolig. Så her er vi da, her ser flåten ut etter at vi har strippet og ordnet alt, og så har vi da klatret leideren opp, og her er teamet på flåten vel ombord i det lasteskipet. Så det var da godt. Og så avslutter jeg med en litt sånn skrytevideo som ble laget etter den kryssingen av Antarktis med Anne og meg. For vi har jo egentlig tenkt å fortsette. Nå skulle vi padlet en elv på New Zealand i januar. En elv som har fått human rights. For det er liksom i Maori-land, for de har jo egentlig naturen som religion. Så den er utsatt inntil videre, så vi får se. Men i hvert fall her er det en liten videosnutt til slutt. Million hits.
challenges that they have in life and trying to overcome them. Have we proven anything? Have we advanced mankind here by this activity? I'm sure we have somehow. Yeah. Right? We have just a pocket full of adventures in the years to come. We've got lots more to do. The journey is just beginning. Join us. Tusen takk. Og så synes jeg vi skal ta med oss et lite sitat fra Thor Heyerdahl. Paradiset finner du I ditt eget hjerte. Tusen takk. Tusen hjertelig takk, Liv. Her en liten gave til deg med masse forskjellige ting. Noe av det samme som Thomas fikk. Og dette her med å svare opp sånn som du sier, livet en ekspedisjon. Kanskje I en tid som vi nå, så det litt usikkert. Dette her med motet I usikkerhet, som du da viser med alle resultatene også. Så og motgangen. Det mye motgang også. Ja, masse motgang også. Men det jeg sier det noe med å synke inn. Nå har vi hørt to spennstige, flotte foredrag. Og klokka litt over 8, så jeg vil bare si det at denne foredragsserien det fortsetter vi med til neste år. Larvik 350 år til neste år. Jubileumsår, så det håper å se dere igjen. Så håper jeg dere har hatt det godt, og at det, sånn som meg, har lært litt. Ja, vel hjem!